Hva følelser? Og hvordan virker de egentlig? Følelser blir mye fryktet og unngått, fordi de ofte gjør vondt. Så hvorfor fokusere på følelser? Fordi følelser gir deg viktig informasjon og forteller deg om du har det bra eller ikke. Følelser hjelper deg å overleve ved å gi deg raske, effektive og automatiske måter å reagere på i viktige situasjoner. Følelser hjelper deg til å forholde deg til andre mennesker og krav og forventninger i livet. Følelser forteller deg hva du trenger. Når du vet hva du trenger, kan du i større grad sørge for at behovene dine blir dekket. Følelser kommuniserer også hva du føler overfor andre. Du har lært dine følelsesmessige reaksjoner gjennom erfaring. Alle dine negative erfaringer kan samle seg opp og bli en stor, sort og skremmende følelse inni deg. Du lærte mange av dine følelsesmessige reaksjoner for lenge siden. Derfor kan den sorte skyggen av og til minne om en person som har såret deg tidligere. Men dine følelsesmessige erfaringer og reaksjoner kan alltid forandres. Først må du vite noe om hva følelser er. Du har flere grunnleggende følelser. Noen som aktiverer deg, og noen som roer deg ned. Disse er skam, redsel, tristhet, sinne, avsky, glede og overraskelse eller interesse. Du har flere ubehagelige enn gode følelser. Det betyr at du har det vondt ganske ofte. Men det er slik fordi de ubehagelige følelsene hjelper deg å overleve. Det er også sånn at følelser er mer ubehagelige når du kjemper imot dem. Hvis du tillater dem, blir de mindre ubehagelige. Du kan oppleve og uttrykke mange forskjellige følelser. Du kan føle deg håpløs, irritert, engstelig, ivrig, ensom, flau, mistenksom, fornøyd, og så videre. Men alle disse følelsene stammer fra dine grunnleggende følelser. For eksempel stammer mistenksomhet fra frykt, og ensomhet stammer fra tristhet. Og så blir det komplisert. Følelsene gir ikke alltid deg og omgivelsene dine god informasjon. Noen ganger er du falsk og later som du føler noe for å få det som du vil. Andre ganger er dine ekte følelser dekket over av andre følelser. Hvis du oppfører deg slik, når du egentlig har det slik, og du trenger trøst og medfølelse, vil du i stedet skyve folk bort. Hvis du eller noen rundt deg støttende, tålmodig og nysgjerrig nok til å prøve å forstå deg, kan du kanskje innse at du trist, og få det du trenger for å få det bra igjen. Andre ganger igjen kan dine ekte følelser skape store problemer for deg. Hvis du var mye redd som barn, fordi voksne skremte deg, kan du vokse opp med en grunnleggende følelse av å være redd. Dette kan føre til at du som voksen overbeskytter deg, slik at ingen kan såre eller skade deg noensinne igjen. Alle som har blitt skikkelig såret som barn, har et spesielt behov for å føle seg trygge, elsket og ha gode, nære relasjoner. Og overbeskyttelse gir deg ikke dette. Du kan fortelle eller vise en du stoler på at du redd. I stedet for å ignorere den eller legge lokk på den,
kan du ønske følelsen av å være redd velkommen og lytte til den. Da blir frykten mye lettere å håndtere. Du kan også endre følelsen av å være redd ved hjelp av å stå opp for deg selv og vise omsorg for deg selv. Du kan beskytte og stå opp for deg selv uten å skyve folk unna. Du kan tåle å bli kritisert selv om det gjør vondt. Og du kan tørre å slippe folk inn på deg selv om du er redd for å bli såret på ny. Du føler deg bedre og fungerer bedre når du klar over og forholder deg til dine ekte følelser, selv om de smertefulle. Dine ekte følelser hjelper deg å få det du virkelig trenger, både fra deg selv og andre. Du føler deg bedre og fungerer bedre når dine ekte følelser friske og nye, i stedet for fastlåste og gamle. Du kan stole på følelsene dine hvis de gir deg det du virkelig har behov for. Fastlåste og misvisende følelser kan endres ved at du lærer deg å være oppmerksom på hva som dine ekte følelser, nysgjerrig og tålmodig med egne følelser, snakker om og viser dine ekte følelser, lærer deg å akseptere det å ha ulike følelser, og endre følelser med følelser. Og alt dette lettere å få til med empati, og medfølelse fra en annen person.